Grunnen til at vi de nordiske kulturministerne løfter kulturens muligheter til å være med på å nå målene om et grønt og bærekraftig Norden nå, er fordi at vi ser store muligheter i kultursektoren. For det første så må kultursektoren kutte sine utslipp. For det andre så er kultursektoren med på å påvirke folks holdninger på en viktig måte. Og så er det slik at skal vi nå målet om et bærekraftig og grønt Norden, så må folk endre konsumet sitt, kjøpe færre ting, begynne å bruke penger på flere opplevelser. Altså er kultursektoren løsningen.